Ok, så vi hadde kommet til at vi skal begynne å uttrykke den utvidede målfunksjonen. Og den første kostnaden vi kan se på er de regulære kostnadstimene. Det er da den CR. Stor R, V1 pluss CR, V2. Da er det da kosten for regulære timer. I tillegg så har vi kosten for ansettelse. Det er da H da, for hire. Antall ansatte timer. Så det der er jo en ekstra kostnad i forhold til de regulære timene man har da. I tillegg så har man en permitteringskostnad. Hva er P da? Så kompleksiteten ligger i at det er så mange faktorer med. Matten i seg selv er ikke så viktig, er ikke så vanskelig, men det er vanskelig å holde styr på alt. Ikke sant? Hvorfor har vi både ansettelse og permittering i samme målfunksjon? Er ikke det enten eller, liksom? Enten så ansetter vi, eller så permitterer vi. Men det er jo nettopp derfor vi må ha den, sant? Typisk er jo hvis den hvis den er positiv nå, så er jo sannsynligvis den null. Da, sant? Vi anser, skjønner du? Så vi må ha med alle alternativene. I målfunksjonen skal vi kunne klare å simulere på den. Skal vi kunne klare å gjøre beregninger på den. Og det er typisk for alle målfunksjoner. Mange av ledda blir null, sant? For det er de beslutningene vi tar. Og noen får vi da kostnadsledd på. Så det der er en av de tre ekstra type kostnader vi får, de regulære timene, ekstrakosten for det å ansette, ansettelseskostnaden, målt i timer. Som vi sa, så man ser da for eksempel hvor mye det koster det å prosessen å ansette noen. Så det kommer fra HR, Human Resources, den kostnaden der. Så skal vi se på siste leddet da, det som er kanskje det vanskeligste leddet. Eventuelle nye føringer vi har. Og vi husker at vi har tre typer føringer, sant? Vi har snakket om det der nå. Vi har kapasitetsføringer. Vi har policyføringer, og vi har logiske føringer. Og det er lurt å tenke sånn, for da vet vi på en måte hva vi skal lete etter i oppgaver. Og det er lurt å prøve å identifisere hvilke typer føringer vi har. Og vi har jo en kapasitetsføring som går på tida. Og den husker vi, da hadde vi 4000 i første halvår, og 6000 i andre halvår, enig. Den har vi nå store endringer på, sant? For det tallet 4000 og det tallet 6000, det har vi sagt at de kan variere, har vi sagt, sant? Vi sier nå at vi starter i januar med 4000, og så spør vi oss selv, skal vi ansette noen, eller skal vi permittere noen? Samme gjør vi i andre halvår. Skal vi ansette noen, eller skal vi permittere noen? Og da endrer vi de kapasitetene ene. Ansetter vi noen, så øker vi kapasiteten. Permitterer vi noen, så senker vi kapasiteten. Okay? Så kapasitetsføringen, den endrer seg. Okay?
Så da spørsmålet hvordan vi uttrykker dem da. Vel, det kan vel være, det kan vel være greit å se hvordan den var opprinnelig. Ok, la oss gjøre det. Så opprinnelig. Jo, da hadde vi produksjon, X1A, og så hadde vi en sånn bearbeidingstid, altså hvor mange timer det tar å bearbeide produkt A. Det var, kalte vi det for RA, jo ikke? For resource. RA. Ok. Pluss RA i andre halvår. Pluss RB for første halvår. Pluss RB i andre halvår. Ok? Så dette er da den tiden vi forbruker. Enig? Så den har jo ikke skjedd så mye med. Men vi hadde jo sånn at den skal da være mindre enn eller lik, sant? For den skal være mindre enn tilgjengelig antall timer. Og da hadde vi før, så hadde vi da en 4000 der i første halvår. Ja, nå har jeg tatt med både første og andre halvåret. Det blir feil. Det må jeg jo si fra når jeg gjør sånne feil, vet du. RBX1B, sånn er det. Skal ikke ha med de andre halvårene. Per halvår her. Skal være mindre enn lik 4000, hadde vi. Pluss eventuell overtid i første periode. Sånn var den opprinnelig. Hvor er endringen skjer hen? Hvis vi ser på den her nå, ok, hva er det som nå endrer seg i forhold til sånn som en sånn som det der? Hvilke tall er det som kan endre seg? Jo, det er den der, sant? For dette er da kapasiteten vår, som vi da hadde fastsatt at det skulle være 4 ansatte, ergo 4000, that's it. Nå så sier vi det at vi har en variabel for det der, sant? Som sier hvor mange. Og hvis dette er overtidstimer, hva er det, hvilke type timer er dette da? Regulære timer, sant? Så det vi trenger å gjøre nå, den blir den samme. Det vi må gjøre er at vi må skrive om den der i antall regulære timer. Og hvilken variabel er det som sa det? Jo, det var den variabelen her. Antall regulære timer vi nå har. Så det blir da VW1 som er en variabel, pluss overtida som også er en variabel. Samme da for periode 2. Da. 2A pluss RB 2B. Skal være mindre enn lik. Antall timer, regulære timer tilgjengelig, pluss antall overtidstimer tilgjengelig. Make sense? Så vi gikk inn og endret muligheten for kapasiteten og brukte da antall regulære timer som en variabel hvor dette her nå typisk er mellom 4 og 6 tusen i plass da. Eller 7 tusen.
Men den er en kontinuerlig variabel, det vil si at den kan være 4001, den kan være 4025, hvilket faktisk tall man får. Det vil løsningen vise. Er vi da ferdige? Er det flere endringer som kommer som følge av ansettelse og permittering? Det er det store spørsmålet. Er det en sammenheng mellom antall regulære timer, antall nye ansettelsestimer og antall permitteringstimer? Er det en sammenheng mellom dem? Hvis vi øker antall ansattestimer, øker da antall regulære timer? Ja, gjør det. Det er en sammenheng mellom dem, sant? Hvilken type sammenheng er det som ligner på den sammenhengen her? Altså, man har på mange måter tre variabler som påvirker hverandre. Antall regulære timer, antall nye timer i form av ansettelse, antall timer vi fjerner i form av permittering. Hva er det vi må ha? Vi må ha en... Hva sa du? En logisk føring, og den type føring som vi er ute etter, den kalles en balanseføring. Det er en balanseføring som holder styr på antall regulære timer. Ikke sant? For det må vi ha, for det er en sammenheng mellom variablene, og hvis ikke vi tar med den sammenhengen, så blir det bare rot i modellen. Løsningene blir helt ville. Så som sagt, den er alltid, bare for å nevne det da, hvis dere får den type på eksamen, så nevner så folk vite at den er der. Altså. Jeg bare gjør dette her i timen for å få en annen effekt ut av det. Det er ikke så lett å finne de føringene der. Man må alltid lete etter litt etter dem. Men på eksamen så får dere alltid oppgitt at en sånn føring finnes, hvis den finnes. Bare så det er nevnt. Så vi har en logisk føring. Så hvordan skal vi bygge opp den logiske føringen da? Ja, det vet dere, for det har vi skrevet mange ganger på tavla før, men vi kan godt skrive det enda en gang. Så balanse for hva da? Før så kalte jeg det for lagerbalanse, nå vil jeg kalle det for timebalanse. Skal vi kalle det for timebalanse? For det er antall timer vi skal se på nå, timebalanse. Det er et ok navn for det. Jo. Logikken er akkurat samme. Balanseligningene, de er like. Og de kommer opp igjen i alle mulige merksnodige fasetter. Antall timer, inngående antall timer, ikke sant? Inngående timer, ja, nå ser dere hvor jeg skal nå. Pluss nye timer minus fjernede timer er lik utgående timer, ja? Så formen, altså logikken på føringen, er den samme. Da. Og det er jo veldig kjekt, da, for hvis vi kan eie dem, så kan vi i prinsippet alle av dem. Da. Så det er jo en fin sak. Så vi har jo
inngående timer, de kaller vi, kan vi kalle for V0 da. Noen som husker hva den var? Jeg synes jeg nevnte den på sidelinjen her. Det var den som er 4000 da. Det er inngående antall timer. Altså vi har ansatt 4 stykk, da har vi 4000 regulære timer. Pluss, hvilke nye timer har vi da? Nå ser vi på første halvår, sant? Så nye timer betyr at vi ansetter noen, sant? Så hvilken variabel var det som beskriver ansettelse, antall ansatte timer? Det er den. Så vi får inn H1, nye timer. Så skal vi da fjerne noen timer også da. Jo, vi skal fjerne de vi permitterer. Antall timer vi permitterer. F1. Hva vi sitter igjen med da? Ja, vi sitter igjen med de vi skal... Vi sitter igjen med det antall... timer som vi har i andre periode, sant? Nei, første periode. Det er det antallet vi har igjen her, sant? Fra de initielle til det nye, sant? Ok, så det var første halvår. Andre halvår da? Det initielle, det vi starter andre halvåret, er jo det vi slutter med første halvår. Og det vi slutter med første halvår, er at vi har så mange regulære timer. Så vi starter jo, altså oppbyggingen akkurat likadan, starter med det vi hadde for forrige periode, pluss nye ansatte, minus nye permisjoner er lik det vi sitter igjen med ved slutten av året. Så der har vi de to timebalanseligningene vi får. Så hver gang man får et sånt type... Er det noen som har... Har dere hatt... hva heter det? Sånn bedriftsøkonomi, hva heter det? Har dere hatt sånn... regnskap? Dere har hatt regnskap. Da vet dere hva balanseligningen er. Det er jo velkjent for dere. Jeg synes det var noe herk. Jeg synes det var for vanskelig å få tak på. Men hver en post... I det der nå regnestykket der, hver en post var en sånn ligning til dette. Hver enkelt post. Så det er jo bare en digresjon da, i forhold til at de som har hatt det faget og skjønte hva som skjedde der, de forstår også litt hvorfor dette her er også en balanse, på samme måte som man har balanse i regnskapet. Nå skulle jeg gått gjennom Lingo-løsningen, men min datamaskin streiket, så den er ferdig, kaputt. Så det var litt synd, men ikke noe å gjøre med. Det er en utgift. Så da er vi ferdige med aggregert planlegging. Vi har brukt litt ekstra tid på denne her, men det er fordi at... Jeg vil at man skal gå skikkelig til verks når det gjelder matematisk modellering. Dere får det godt i blodet, slik at når vi nå går videre til
hovedproduksjonsplanlegging, så er vi godt rustet. For det er bedre å forstå hva som skjer enn at vi klarer å dekke over så og så masse. Så dette ble til slutt en ganske komplisert modell. Jeg har heldigvis kommet ganske langt med å beskrive den på kompendiet. Eneste utvidelsen jeg skal ta med. Så jeg kommer til å legge ut eksempelet først, som en versjon av kapitlet, og så kommer jeg til å legge på også teorien rundt det i etterkant. Så det kommer til å komme to versjoner av kompendiet, men bare for å få det ut nå, så hiver vi ut dette eksempelet, slik at det kommer også i PDF-form på fronter. Det blir litt sånn dette året her, fordi at nå blir det sånn at det blir viktigere å få ut ting enn at det står og venter på seg. Så derfor så må dere leve litt med at det kommer en ny versjon her, og det kommer en ny versjon der. Men det blir som da, når det kommer nye versjoner, så blir det da som regel tillegg. Altså det kommer nye ekstra. Selvfølgelig også sånne trykkfeil og sånne ting vil jo bli rettet opp i, men det vil de da påpeke da. Ellers er det ekstra ting som kommer i kompendiet etter hvert som vi får tid til å skrive det. Men for å gjøre øvingsoppgaver, så er jo selvfølgelig eksempelet det desidert viktigste man går gjennom og kan. Så derfor har jeg fokus på å få dem ut først. Ok, da kan vi egentlig bare ta pause herifra, for jeg vil ikke begynne på noe nytt i dag. Så kan vi starte å jobbe med